Fantastisk fint høstvær her i Hemsedal. Der regn i lufta, som nesten på vei til å bli snø. Vi tenkte vi skulle ta en liten oppsummering av 2022, og så se litt frem mot neste år og fortelle litt om de spennende nyhetene som sykkelfolket kan vente seg. Jag tycker det här året har verkligen gått i 200 km i timmen, men det blir fint att gå igenom och få uppsummera allt som egentligen har hänt här. 2022 har vært et år med masse stinyheter igjen, og et par av de største nyhetene er jo på flytstifronten. Hallingspranget i Nesbyen åpner offisielt i år, etter å ha vært under bygging et par sesonger nå. Og det har vært en kjempesuksess. Hallingspranget er en sti som passer for veldig mange syklister, og vi ser at det allerede er blitt et hit blant familier. Så mye som 10 000 syklister har tatt turen ned fra Nesfjellet til sentrum i år. Så det er en fantastisk suksesshistorie allerede første året i stien er åpen. Jag hade mina föräldrar på besök som är ivriga cyklister. Är du nervös? Japp, lite. Och vi tog en tur genom Hallingspranget och mamma Gunilla 67 och pappa Staffan 68 tyckte det var en superupplevelse. En annen fantastisk fin flytsti er jo Silverstone i Hemsedal, som også hadde offisiell åpning nå i år. Så vi ser også at stien har vært utrolig populær med sine spektakulære berms og store rollers. Virkelig en unik sti som jeg tror man skal lete lenge etter å finne tilsvarende i Europa. Silverstone är en väldigt bra stig för nybegynnare, för du får en fin progression. Du får många svängar och en lång tur. I tillegg så åpner man her i høst en fantastisk fin fjellrunde i toppen av skisenteret. Runden består av 2 stier, som er Broadway, en flerbrukssti, som egner seg både for gående og syklister, og så Highline, som er litt mer teknisk blågradert sti. Her er det naturopplevelse for alle pengene, og man har altså mulighet til å tråkke litt, varme opp, eller bare nyte utsikten før man setter ut for Silverstone. Geilo har et fantastisk fint, kompakt stisenter ved Ystedalsfjorden, som nå i år har blitt enda større, med nærmere 2 kilometer ny sti i blå og rød vanskelighetsgrad. Både kuler, doseringer og små hopp, som gjør det til en perfekt arena for å bygge ferdigheter, før man eventuelt utfordrer tyngdekraften i de heisbaserte stiene. Stiutviklingen på Flå den er massiv. Tydefjell åpnet Hallingdals største pumptrack på nærmere 2000 kvadratmeter, og på Høgevarde der har man bare dundret ut stikilometer gjennom hele sesongen. Vi hadde offisielle åpninger av både Folkbeard og nye Battlescar, som gjør at stiproduktet på Høgevarde begynner å bli ganske så komplett nå. Jag fick klämt in en runda på Battlescar rätt efter höstferien, och det var ju kul att se att det var några rock slabs där, så där fick jag lite såna Canada vibes. Det som är det fantastiska när du kommer till Högevarde och cyklar de här World Trail-stigarna är att du uppdagar nya variationer och nya linjer hela tiden. Så det håller liksom inte att cykla en runda, det håller inte att cykla 10 runder, för du finner hela tiden nya variationer. Stibyggerkunst. Stibyggerkunst. Norges suverænt mest sentrale stisenter ligger på Gol, og i år har man åpnet de siste stiene i det prosjektet. Så nå kan alle parkere i sentrum og sykle rett ut i 2,5 km med morsom stisykling. Nå skal vi se litt på hva som er planlagt for 2023, og Hallingdal ligger ikke på latsida. Det är ju en del nyheter som inte är någon hemlighet, för exempel som den här 7 kilometer långa stigen som vi står på idag. Jag var så heldig så jag fick vara med stibyggen här ute och testa stien i sommar och höst, och jag tror folk verkligen kan se fram emot fina svängar och tekniska utfordringar, svaberg och hopp och alternativa linjer. Den kommer en röd vanskelighetsgrad, startar på toppen av Holvin och går i mål här nere vid Fyri. Så den här stien kommer absolut göra Hemsedal till en mer komplett cykelprodukt. Stien åpner i slutet av juni, når heisen går i gang for sesongen. Flytstinyheten på Høgevarde, 16 km med gåflyt fra toppen av fjellheisen til Gylsvik. Og vi har sett hva stibyggerkunstnerne i World Trail kan levere. Det er nesten for godt til å være sant. Og en av de nyhetene jeg definitivt gleder meg mest til i 2023, såpass kan jeg si. Summen av all stibygging på Høgevarde er jo 22 km med nyåpnet sti i 2023, og alt fra blågradert flytsti til teknisk svart.
Så det går rett og slett inflasjon i grotesk lange flytstier i Hallingdal. Nei, også på Ål har gravemaskinene gått for fullt i år. Hallingsbretten åpnet i fjor, og nå i år har man bygget en rødgradert sti som personlig en av de kuleste stiopplevelsene jeg har hatt når jeg fikk snikteste den tidligere i år. Kule hopp, fete doseringer og bare en fantastisk fin flytfølelse. Så den kommer med garanti til å bli vanvittig populær, den stien, når den åpner neste sommer. Noen stiprosjekt bekreftet og allerede under bygging, og andre prosjekt under utvikling. Vi har et spennende flytstiprosjekt i Nesbyen som vi håper blir realisert neste år. Og vi har et like spennende pump-track-prosjekt her i Hemsedal som også vi heier på og har god tro på skal bli realisert. Cykkelsesongen i Hallingdal har ikke startet før Trailhead Nesbyen har haft sitt trailcamp. Og i år var det en bra suksess. Det var over 500 syklister og knusktørre stier. Noen år har det vært is og snø, men i år var det full sommer med en gang. Ja, så er det kult at vi har fått slutt på koronarestriksjoner. Det vil si at det er mye enklere og greiere å kunne ha store arrangement. Og et annet eksempel på det er jo Høgfest. Høgfest Bike Festival er jo en høydepunkt, og det som var kanskje unikt for i år, eller som var ekstra kul å se, var jo at det var så mange yngre syklister som ikke jeg hadde peiling på, som dro på skikkelig og kjørte store linjen og sånt der. Men det er sant, det nivået hos kidsa er skyhøyt, og det har vi også sett i årets Hallingdal Pump Track Series. Det er kult å ha med proffene, som virkelig viser hva som er mulig på sykkel. Men igjen og igjen så er det jo kidsa som imponerer mest. På årets siste serierunde på Tydefjell, langt ut på høsten, hadde vi jo rekorddeltakelse blant barna. Så jeg vil si fremtiden tegner veldig lys for sykling i Norge med den rekrutteringen som vi ser akkurat nå. I juni så var det jo som vanlig Nesbyen Enduro med lange etapper, lange klättringar og lange dager på sykkelen. Så det er vel kanskje Norges absolutt beste enduro-ritt, mener jeg på. Og det som er kult da, det er jo at konkurransen er qualifier til den internasjonale enduro-serien EWS. Så det er virkelig internasjonalt format på sykling i Nesbyen og resten av Hallingdal. Et helt nytt event i år som vi ikke har sett tidligere, det er jo Macken som har holdt rampecamp i Ål skisenter. Og det verkar være en riktig suksess. Jeg hadde tyvärr ikke mulighet å delta, men det tror jeg er et event som vi kommer se växa gjennom åren. At det er flere både yngre og eldre som meg som har lyst til å bli flinkere til å hoppe med sykkel og få riktig opplæring og tekniktips. I takt med den kommersielle utviklingen så ser vi mer lokale tiltak, for eksempel som innendørs rampe og rampehopp på Nesbyen. Og her i Hemsedal der man har satt opp nye hopp på Tottelia. Man ser flere og flere yngre syklister. Jeg vet som bare her i Hemsedal i idrottslaget så har vi nærmere 100 ungdommer og barn som sykler. Og det er mange 100% mer enn hva det var for bare et par år siden. Og så er det jentesykling i Hemsedal fast ukentlig. Nesbyen har local mountainbike-klubb som er ute og kjører ride-outs på onsdager. Så det er veldig kul å se at det får ringmerkninger. Da, Magnus, er det dags for å komme inn i varmen, tror jeg. Vi kan slutte av med å si tusen takk til alle som har besøkt Hallingdal i 2022. Og så gleder vi oss å se dere alle sammen på stiene igjen neste år.